venter på Tor Egil da. Vi skal inn på Vøyenenga og hente en MT-07. MT-07, hva tror du? Yamaha, Honda, ja. Harley. Det begynner å gå litt sur for meg nå. Det skulle bare være Honda. Startet med CB100. ABS, moderne, tekniske duppeditter, lett vekt. Nå skal vi stikke ned over og få sett på en sykkel og plukke med oss på en henge. Det skal vi. Ja. Da hadde vi MT-07 på plass inne i garasjen til Tor Egil. Det var første reaksjonen, Tor Egil. Jeg kjente at jeg snakket til en. Da er du i hus, kompis. Ja, du sa det, ja. Ja. Vi som driver og tester ut varmehåndtak fikk jo en ny type her nå. Nå var det plutselig enda en versjon her. Ja. Og så er det skilt på nå, så jeg får jo ikke prøve på en stor. Ja. Det å vente med å sette på skiltene. Husk på at dette var egentlig jentenes sykkel. Jeg kjører Harley, husk på det. Ja, riktig, hva sånn det var. Men for at det skal være klart, for jentene skal begynne å kjøre sykkel til våren igjen. Ja, så må du testkjøres litt. Ja, riktig. Og til og med tatt på sommerhansker, da er jo Oxford varme. Ja, det gleder vi oss til å høre hvordan det fungerer da. Vi må jo tross alt finne ut hvordan disse forskjellige markene fungerer. Det er veldig beskjeden lyd. Det står i MC-avisen at den er lett å dra på bakhjulet. Prøv å ikke gjøre det, da. Takk, vi skulle til å prøve nå, men det var jo på filmen. Hvordan føles det? Ja, men jeg er litt kald. Ja, hvordan funket varmeholkene da? Det var nok siste gangen jeg kjørte med sommerhansker. Ja. Jeg er glovarm innvendig og fryste på utsida. Og skjønner hvorfor de ser litt tommelvarmere sammen med mobiltem og har dem det som et alternativ sammen. Ja, det er nok ikke et alternativ, det er nok et supplement til de holkevarmerne deres da. Ja. For jeg fryser på tommelene. Og så fryser jeg litt for øvrig, så jeg skal nok tilbake til peisen. Og få fyrt litt. Dette var som å kjøre en blodtrymmet lettsykkel. Det var det, ja. Ja, den er jo... Den kjennes lett. Fronten blir jo borte med en gang når du ser forover. Ja. Rett og slett fordi at stuket er så kort på den, eller? Fordi den er kort. Ja. Det er ikke den der svære hovedlykta med de to ridderne foran som Road Kingen har. Som jeg reiser i forveien, liksom. Her er du rett på. Så første inntrykk av MT-07, det er at det er en bra sykkel, da?
Ja, det er jo det, men, ja. Men jeg skjønner hvorfor jeg til vanlig kjører litt større sykkel, for den kjennes faktisk liten ut. Ja. På noen side, gire ned, dra på, og plutselig så overrasker den, og så... Ja. Så er du på bakhjulet? Jeg var ikke på bakhjulet, men jeg kjente at det, plutselig så var det noen krefter jeg ikke hadde oppdaget. Ja. Så det er et eller annet med å bli kjent med den. Ja. Det er ordentlig. Ja. Jeg tror denne hadde gjort seg på vestlandske veier. Altså det ja, det gjør den jo helt sikkert. Det er helt nydelig. Og det er jo en superpopulær sykkel, så det er jo noe venn. Det må jo være, det er jo, ja. Norges mest solgte.